Bok Bredeskap Sagen, Hagen, Andre Rom. Jeg vil derfor invitere deg, Anders Nordrom, til ordet og gulvet ditt fram til klokka 13. Takk. Tusen takk. Takk for å bli invitert. Og må jeg spørre dere som har lyd på, er det sånn at dere ser hele hodet mitt, eller ser dere deler av det? Jeg mangler litt nederst på haka di. Da gjør vi litt mer sånn. Nei, Nei, motsatt. motsatt. Litt Ja, der. Er det fint? Ja, nydelig. Ja, så bra. Jeg har gleda meg veldig til akkurat dette møtet her. Fordi at jeg kjenner nok en veldig sånn Det var jo lenge etter at vi hadde begynt med Dacha at jeg oppdaget permakultur og foreningen og det dere holder på med, og hva dere står for. Men når jeg gjorde det, så skjønte jeg at her er det jo en dyp, dyp slektskap. Og så var det fra dere at ordet samberging dukket opp, og ga bare en sånn utrolig gjenklang i oss som holder på her med Dacha, fordi at det er det det handler om. Og det har jeg brukt en ganske lang vei. Jeg sier det litt sånn humoristisk nederst på bildet her, at det er et foredrag som jeg har brukt litt lang tid på å forstå noe helt grunnleggende på egentlig veldig mange områder i livet, da. Og en av de tingene som jeg har lyst til å bare nevne helt først, er at gjennom et langt liv og med noen traumer jeg hadde bak meg, så måtte jeg ganske tidlig som ung mann gå i terapi, og lærte noe grunnleggende, og følte jeg da, om det å om at verdighet handler veldig mye Altså opplevd verdighet og det å handle på verdige måter, det handler veldig mye om det å ha blitt behandlet med verdighet, blitt møtt med verdighet. Og så har det blitt forsterket noe enormt sterkt gjennom til sammen 15 år som ansatt i kriminalomsorgen, der jeg igjen og igjen ser at mennesker som gjør uverdige handlinger, ofte opplever seg selv som uverdige. Og at i det øyeblikket de kjenner på det å bli møtt med verdighet, så endres noe i dem. Og så får de behov for å gjøre verdige handlinger. Leve verdige liv. Og det handler altså helt sånn grunnleggende om sånne ting som at vår kultur har jo mange kilder, men en av dem er jo Bibelen. Og i skapelsesberetningen så står det jo det at Gud skapte mennesket og satte det til å dyrke og passe på hagen. Og det tror jeg ligger ganske sånn dypt i oss. Altså om dette er Guds ord eller menneskeskapte ord er ikke viktig, men poenget er det at det ligger en dyp erkjennelse i at vår rolle er ikke å være forbrukere og rovdyr på naturens vegne, men vår oppgave og rolle er å være forvaltere. Og at ved å på en måte fokusere på det med verdighet, så som en del av også permakulturtenkningen, så tror jeg også at det er lettere å få med seg mennesker til å gjøre verdige handlinger og behandle framtiden på en verdig måte. Så ikke sant, det der det helhetsbildet som dere har, som jeg syns er veldig spennende. Så dette å ikke bare se på én måte, altså så, en måte å dyrke på, men det å se på hele samfunnet, og det å se på menneskene og livet, skaperverket, alt sammen som en del av det som skal forvaltes, og som er en del av helhetstenkningen. Og alt det dere står for, er jo så utrolig viktig i en sånn hardt presset verden som beveger seg helt på kanten av stupet, og vel kanskje er over kanten av stupet også. Men der vi alle sammen, gjennom det vi tenker og sier og gjør, er med på og berger mest mulig av det som ennå ikke er ødelagt, da. Men mennesker er mennesker, og det er veldig viktig at vi jobber politisk og på en måte for å endre samfunnet og verden. Men
Når krisen er et faktum, så handler det om hva du og jeg og vi gjør i veldig, veldig stor grad. Og en ting som ble gjort veldig klart for oss da vi skrev boka om beredskapshagen, det var at han, fylkesberedskapssjefen i Vestfold og Telemark, Jan-Elge Kaiser, som skrev forordet, han sa at det er en ting med denne boka her, sånn, som jeg tenker er veldig viktig, og det er, han hadde jobbet veldig mye med kriser internasjonalt og lokalt, han sa at når vi kommer til en krise, og en akutt krise, så det viktigste vi gjør det er å få alle i arbeid, de minste og de eldste og de skrøpeligste, men at alle gjør noe, fordi det verste du utsetter mennesker for, det er handlingslammelse. Og blitt stående apatisk og se på, da får du veldig store traumer og ettervirkninger. Men er du med og får lov til å handle og samhandle og bidra til mestring og til fellesskap, så øker også tryggheten og sjansen for alvorlige traumer minsker veldig. Og det betyr at i en kritisk situasjon så kan du si at ja, men det betyr ikke noe hva hun eller han får til på sin terrasse på 4 løpemeter med terrassekasser, men de 10 salathodene er kanskje ikke all verden, men opplevelsen av at jeg gjorde mitt beste er veldig avgjørende for hvordan vi både opplever å være en del av fellesskapet og hvordan vi forbereder oss i forhold til det som kommer etterpå. En dag så skal vi se hverandre i øynene igjen, og det er så avgjørende viktig at vi husker på det. Jeg kommer fra en familie som var delt under krigen. Deler av den var nazister, og deler av den var veldig aktive motstandsfolk. Og jeg har fått kjenne på hvordan det etter 2-3 generasjoner fortsatt er sår der, fordi noen falt hverandre i ryggen. Og vi må ikke komme i en situasjon der vi lar de hjelpeløse og de små, de gravide og de handicappede og rusmisbrukerne og alle som ellers så blir så sårbare igjen, ekstra sårbare i en sånn situasjon. Vi må ikke la dem bli stående tilbake med hjelpeløse trekk, for en dag så skal vi se hverandre i øynene, en dag så skal vi gå videre, og da er det veldig, veldig viktig hvordan vi har sett på hverandre. Så ingen kan gjøre alt, men alle kan gjøre noe. Og det å slippe alle til, det er utrolig viktig. Ja, så det er, ikke sant, dette her sambergingsordet som da kommer fra dere, er et så utrolig flott, vakkert ord, og det er, jeg tror det er kommet for å bli, og jeg tror det kommer til å smyge seg inn i språket vårt, fordi det er så aktuelt, og det peker på noe helt annet enn meg og mitt, og at jeg skal klare meg, og resten får gå sin skjeve gang, men det handler om en grunnleggende tenkning om fellesskap, om bygd og by, om samhandling mellom mennesker og mellom myndigheter og mennesker. All erfaring, og det påpekes av flere forskere, all erfaring viser at samfunn som ender opp med å på en måte tillate dype splittelser, der man skaper mye konspirasjonsteorier som kanskje er helt unødvendige, splittelse mellom folkegrupper eller mellom folk og myndigheter, de kommer fryktelig dårlig ut av krisene. Mens det kan man se historisk, altså, der man har samhold mellom folk, og særlig mellom folk og myndigheter, og får til god samhandling, så kommer man også absolutt best ut av det. Og husk at god beredskap og samhandling, det handler om å se alle. Uvær Hans, det var en fryktelig dyr øvelse for samfunnet og for oss alle sammen. Når man skal gjøre øvelser, så bør de helst ikke være så kostnadskrevende, men det var en veldig god øvelse i fellesskap og samhandling. Alle gjorde sitt beste på sin måte, små og store, og sammen så kom igjennom det. Det er også interessant side med det, den der skuffen og de menneskene ser det, at i en krise så må vi tenke litt utenfor A4 og hva som er HMS og sånt nå, men det er noe med det at vi ser det og vi skjønner det når krisen er der, og når vi ser hverandre så klarer vi også å samhandle.
Og så til vårt lille på en måte tema, men som er så stort da, fordi at ikke sant, maten er jo det vi, ikke sant, i bunnen av hos pyramiden så ligger jo mat og vann, og det er det vi lever av. Og så kommer disse andre tingene gradvis oppover. Og derfor så blir dette med matvareberedskapen et stadig tilbakevendende tema som er like aktuelt og like viktig hele tiden. Og det norske landbruket, det bidrar jo i dag, som dere jo sikkert vet, med mellom 35 og 45% av den maten vi trenger. Det er litt avhengig av hvordan man regner med innsatsfaktorer og sånne ting, men det er det som er utgangspunktet. Og så tenker de sånn, som rett er, at ved en krise med en importstans av noe slag, så kan vi dreie mer over på poteter og korn og belgvekster, og gjøre mer til menneskemat, og på den måten øke selvbergingsgraden. Og det tror jeg er veldig viktig og riktig, og vi har jo et desentralisert og godt jordbruk utover landet. Og for å ta dette, ja, men så er jo da utfordringen, ikke sant? Dette her er jo utfordringen, ikke sant? At det er bare 7 promille av befolkningen som jobber direkte med å produsere mat, og det gjør at det kan være litt vanskelig for enkelte å se helt sammenhengen. Det er en kjempeutfordring som vi må jobbe med, for vi må ikke glemme at selv om vi kan gjøre mye selv, så er vi avhengig av landbruket. Og vi har jo utgangspunkt i et veldig godt landbruk. Vi har en god maskinpark, og vi har god tilgang på drivstoff til den maskinparken. Vi har dellagre, vi har verksteder, vi har alt det vi trenger sånn sett, og vi har mye god jord og godt klima for dyrking. Og vi har et effektivt landbruk, et høymekanisert og høyteknologisk landbruk som har god og sikker tilgang på strøm. Og jeg har en nabo her som drev stort med ku, og som sa at det er jo helt fantastisk, for hvis alarmen går midt på natta på telefonen min og sier at nå har melkeroboten stoppet, så ringer jeg bare til Danmark, så sitter en operatør der og fikser det på 1, 2, 3. Det er jo et perspektiv. Og så har vi god tilgang på det som trengs av kunstgjødsel og kraftfôr. Så sånn sett så er det jo veldig bra. Men hva da? Om en mer eller mindre sannsynlig X-faktor slår inn. Og det kan jo være så mangt, men hun, Britt Bredstrup her, er oberst, eller var oberst. Hun hadde akkurat gått av med pensjon når hun ble invitert til Solvang i 2019, før pandemi og før disse tingene skjedde. Og så hadde myndighetene akkurat sendt ut denne folderen om hva vi bør ha i beredskap for 3 dager, eller inntil 3 dager. Og så spør Solvang henne litt sånn utdypende som yrkesmilitær, hva tenker hun? Og så sier hun det at hun tror på en måte ikke helt at vi har tatt inn over oss forstått hva en, for eksempel en krig kan innebære i vår samtid. Og sier noe i retning av at hvis strømmen blir borte og vannet blir forgiftet, så, og det er 20 kuldegrader, så skjer ting dramatisk fort, og veldig alvorlige ting inntreffer. Og så legger hun til, if the computer says no, så blir det ikke noe internett. Og da kan vi glemme mye av den kontakten vi har med hverandre nå, pengeutbetaling, transaksjoner, og han melkebonden kan også glemme å få fiksa den teknologiske som skal til for at det skal rulle og gå. Og hva skjer da når du står der med 80 mjølkekyr som er avhengig av både mjølking og fôring, og alt er drevet med drivstoff og energi, og ja, vi er veldig sårbare. Myndighetene har jo gitt denne rådføringen her, ikke sant, for 3 dager. Det er et perspektiv, og så kan du og jeg supplere da. Så, ikke sant? Noe av dette her handler jo om å skape seg en slags buffer mot det uforutsette. Men spørsmålet er om vi har tatt inn over oss hvor stort dette her egentlig er.
Første verdenskrig lærte oss jo noe veldig, veldig viktig. Selv om ikke importen den gangen var stor, så skjønte man at man var avhengig av import fra utlandet. Og når det ble kriger i Europa, så stoppet kornimporten til Norge opp. Og det man da bestemte seg for politisk, det var at vi måtte ha store kornlagre i Norge for et år. Og det klarte man å bygge opp i mellomkrigstiden. Så når andre verdenskrig brøt ut, så hadde vi korn for et år for hele befolkningen. Matkorn. Ja, apropos det, nå er jo de da, sånn som her i Oslo, gjort om til studenthybler, så de kan ikke brukes til det lenger. Og nå er jo avtalen politisk at man skal prøve å bygge opp et 3-månederslager over en periode på 6 år. Så det er jo et langt tilbakeskritt i forhold til der vi en gang var. Og så er det jo det da, at våren 1940, så leide man blakken ut av stallen, eller brunen som i det tilfellet her. Leide den ut av stallen og fortsatte som før. Men i dag, hvis noen av disse her innsatsfaktorene som jeg remset opp i stad, faller bort, altså diesel, strøm, kraftfôr, kunstgjødsel, faller bort, så rakner jo dette her. Si at det er 40% selvbergingsgrad landbruket kan bidra med. Jeg tror, dette er jo hva jeg tror, uten hesten, uten hesteredskapene, og de mulighetene som lå der, og allsidige landbruks altså gårder som var drevet veldig allsidig, som gjorde at de hadde en god gjødselreserve i jorda da. Vi kan stryke nullen bak de 40 ganske fort. Da andre verdenskrig brøt ut, så hadde du 3 generasjoner som hadde hatt skolehage. Her har dere en gjeng fra en Oslo skole på 30-tallet, stolte barn, og det er klart at det var jo en fantastisk mulighet når situasjonen oppsto. Det var plutselig sånn at både besteforeldre og foreldre og barn visste noe om dyrking, og det å gjøre om grøftekanter og bakgårder og plener til dyrkamark var lett å få til. Og utover sommeren, utover krigen, så ble det også sånn at folk reiste på landet og var med og plukket poteter og fikk kanskje en sekk i bytte for en dags arbeid, ikke sant? Så man sto på og hjalp hverandre. Her ser dere det gamle, gamle hjemmet, Hemrom i Fåvang i Gudbrandsdalen. Der hadde jeg noen av mine ungdomsår. For da var det lagt ned som gamlehjem, og vi fikk leide som familie mens mor og far bygde hus. Dette bildet er nok tatt rundt krigens dager, rett etter, tenker jeg. Og her ser dere hvordan et gamlehjem i Gudbrandsdalen hadde alt det det trengte. De hadde fjøset med dyr. Grisfjøset er faktisk det som ligger helt bakerst der, med hønsehus i andre etasje. Og så hadde de korn, dere ser byggen står moden nedenfor der, og så ser dere hele den store kjøkkenhagen. Og den rips, all den ripsbusken der, den husker jeg godt, fordi at vi barna måtte ut og plukke 1 liter rips hver dag, mens den modnet, til vår store forargelse. Mor klarte ikke å si at trosten spiste alt. Men da ser dere på en måte hvor godt samfunnet var rustet, ikke sant? Og under krigen så kom det ut masse gode bøker, sånn som denne her, Dyrking og poteter av grønnsaker fra amatører av Sverre Østli, som var bøker som skulle hjelpe folk der de manglet kunnskap. Og han sier jo her i innledningen, denne kom til 1942, nå er tiden inne til å rette på dette. Forholdene tvinger oss, som det nå ligger an, må hver ledig jordflekk nyttes til dyrking av disse vekster. Så da skjønte man alvoret. Da er situasjonen, hva om vi egentlig er dårligere stilt enn det våre besteforeldre og oldeforeldre var med 2. verdenskrig sin start? Det er jo alvorlig. Hva om sånne nostalgiske malerier som dette her fra forhistorien, plutselig blir den virkeligheten vi må forholde oss til. Det var mye av bakteppet da, for oss. Hvordan kan vi da bidra til å dyrke så mye for hånd at det virkelig gjør en forskjell?
Og det vi har tenkt da, det at ved en langvarig og alvorlig krise, så vil det være noen forutsetninger som må være til stede for å kunne få til en produktiv dyrking. Og da tenker jeg altså hånddreven dyrking. Fordi at hvis bonden ikke kommer seg på med traktor og plog, og ting ikke går sin gang sånn som vi hadde tenkt, så må hele landbruket og myndighetene tenke annerledes. Og da er dette her med tilgang på dyrkingsjord som ligger i sykkelavstand til der folk bor. Også hvis bonden ikke kan dyrke, så vil det som kan parselleres være helt avgjørende. Altså å leies ut til enkeltmennesker være avgjørende. Det må kunne dyrkes helt hagesenter uavhengig, altså ikke innkjøpt gjødsel eller andre ting som vi går på hagesenter og kjøper. Ressursene som trengs til dyrking må finnes i trillebåravstand til hagen eller parsellen. Og befolkningen må selv ha eller ha tilgang på frø og håndredskaper. Og mange må nok ha... Altså det må nok være en stor nok del av befolkningen som har de nødvendige kunnskapene om dyrking under slike forhold for å kunne få spredd det utover hele befolkningen. Så bør det da være en plan, og det er en sånn politisk sak, det bør være en plan på hvordan landbruksjord kan parselleres opp og leies ut dersom den ikke kan dyrkes effektivt av den som eier det. Og disse spørsmålene lå jo også, eller disse problemstillingene lå i bunnen for oss da. Jeg er jo gammel gartner faglærer, jeg har jobbet som det i litt over 20 år på Gjennestad, og kjente jo på mange måter fag og dyrkingen og produksjonsmiljøene ganske godt. Har alltid vært interessert i økologisk landbruk, men på en måte mer som en interesse, hadde ikke noen sånn god erfaring med det. Og derfor begynte vi, og siden Maria, vår eldste datter, studerte russisk språk og også bodde og jobbet og studerte i Russland i 5 år, så begynte vi å lete i disse sovjetiske kunnskapene fra de sovjetiske datsjene. Vi var der først våren 2010 og oppdaget da hvor viktig disse vinduskarmene var for folk, for å kunne liksom... lage småplanter som skulle ut på datsjan, og hvor mye av det som de spiste, selv når de bodde langt oppe i en leilighet midt inne i Arkhangelsk by, så var det dyrket på datsjan veldig mye av det. Veldig store deler av det. Så i 2015, når vi hadde bestemt oss for at dette må vi bare gjøre, vi må prøve å lage en bro av kunnskap fra spesielt denne sovjetiske tradisjonen, så må vi reise tilbake og så må vi prøve å finne ut noe mer. Det var veldig fascinerende, vi reiste med tog imellom Moskva og Arkhangelsk. Det var fascinerende tur. Du så ut av vinduet på sånne ting som dette her, overalt. Folk dyrket ifra husveggen og ut i gjerdet. På forskjellige måter. En ting som stadig forundret meg var disse her haugene med gras som lå bak utedoer og skjul. Fikk ikke noe svar på det sånn i første omgang. Men når vi da skulle begynne å besøke Datsjar, så det viste seg jo at vi traff jo en middelklassefamilie, og de var jo kommet i en økonomisk situasjon der de og deres venner på en måte var igjen kommet dit til at det de dyrket var ikke fullt så viktig lenger som det var i 2010 når vi var der første gangen. Og vi blei, når vi sa at vi ville se på russiske datsjar, så blei vi liksom tatt fra den ene blomsterprakten til den andre. Og grønnsakene og det de dyrket av mat var ikke fullt så viktig som det hadde vært. Så det tok litt tid før vi omsider da kom ut til disse to gamle her. De var jo da minstepensjonister i russisk forstand, og det er ikke store greiene. De hadde et hus der de bodde. De var i et område som selvfølgelig hadde vært et kollektiv en gang i tiden, men ikke et kollektivbruk, men knyttet til noe industri, så det var ikke husdyr i området. De hadde heller ikke husdyr selv. Men de dyrket, og de dyrket effektivt, og de hadde mye god avling, stolte av det de gjorde. Varme, gode mennesker. Og så vi jo dette her da, at de
de fikk det til. Og da begynte vi å nærme oss det som for oss var interessant da. Og selv dette med varmbenk klarte de å få til uten husdyrgjødsel, uten elektrisitet. Denne varmbenken her var nok drevet på den måten at de slo gress om sommeren, tørket det som høy, lagret det i et uthus, og så la de, tømte de benken for jord om høsten, og så la de masse høy i bånn når våren kom, dynka det antageligvis med urin for å få varmgang i det, og så la de på jorda igjen, og så dyrket de agurker. Og her var nøkkelen da. Dette var gress som de hadde gått og slått langs veien. Det de gjorde stort sett var jo å gå med trillebåra, jå og rive langs veier og utkanter, slå, kjøre hjem, legge på bakken og la marken gjøre jobben. Altså rett og slett et gressdekke, et markdekke, eller mulching, eller hva vi skulle kalle det for noe. Det gresset som ligger her, det er en begynnende lagring for neste vår, når de skal sette potetene, da må de ha litt rikelig med gress å legge i. Og de fikk altså helt super avlinger. Og da tenkte vi at dette, hvis det fungerer for dem, og det faktisk er tilfelle, at de med det de hadde av selvfølgelig kompost fra husholdningsavfall og utedoen og sikkert urinia og forskjellige sånne, så klarte de altså å drifte hagen over tid med bare gress som gjødsel. De hadde ikke tilgang på husdyrgjødsel, som sagt, og ikke tang og tare eller andre ting. Det er jo plusser. Og da tenkte vi at hvis det går for dem, hvis det fungerer, da kan jo alle i Norge egentlig dyrke, for gress finner man overalt. Så våren 2016, så var vi innstillt på at nå gjennomfører vi det, nå kjører vi løpet helt ut. Så da ble det lagt opp senger som skulle være faste etter dette. Vi fylte i med gammelt gress, krybbegress fra fôrbrettet til sauen hos naboen. Ikke noe møkk i, sånn at vi vil prøve å unngå å skape usikkerhet om resultatene, så derfor så har vi vært passet veldig på at vi ikke har brukt husdyrgjødsel inn i det, ikke fordi at det er galt, men altså for å ha sikre referanser da. Og så kjørte vi på med gress da, og dekket. Og vi hadde jo ikke mulighet til å gå langs grøftekanter, både Barbro og jeg var jo i full jobb, så vi reiste til kirkegårder og fotballbaner og sånne ting og hentet mye der, i tillegg til at vi selvfølgelig slo mye utkanter og la på. Og det er jo sånn, når man legger gressdekket, så finner jo trosten ganske fort ut av det, særlig hvis det er mye plengress, og da blir det jo sånn hønsegård at det her etter hvert, så da er det fint å ha noe grovt å legge på, for det er ikke så lett å grave i. Så vi kjørte på, og utover sommeren så det sånn ut, og det som vi merket da var jo at jorda endret seg superfort. Og det var jo ganske flaut å ha vært i faget i snart da den gangen, nesten 30 år, ikke sant? Og så plutselig skjønne at oi, jorda satte pris på å bli dekket. Det var godt for den. Og vi sluttet jo nesten helt å luke, og vi reduserte jo vanningen til nesten ingenting. Og det vokste bra. Og som sagt da, utover sommeren så la vi på mer og mer grovt gress, altså ikke trosten fikk grav alt for mye da. Og det vokste bra, veldig bra, og det har blitt bedre og bedre fra år til år. Og så kan du lure på da, hva i all verden gjør at en som er gartnerfagutdannet og har jobbet med faget i et så stort fagmiljø som Gjennestad, ikke har skjønt dette helt grunnleggende, at jorda vil være dekket. Altså samme hvor du snur deg i verden og i naturen, så vil du se at jorda prøver å dekke seg med et eller annet. Dødt gress om våren her, løv om høsten, og bort på jordet så kunne jeg gå bort, og så tok jeg en dag, det var litt fuktig på noen av disse møkkrukene som lå igjen etter sauen til Hallgeir. Så tok jeg med meg og gjorde jeg i stand mobilen, og så løftet jeg en møkkeruke, og så tok jeg bildet med en gang. Og da ser du, da hadde de samlet seg til party alle sammen. Det er jo dette som er greia, ikke sant? Ting faller til overflaten, marken og jordlivet omsetter og frakter det ned. Det er ikke meningen at vi skal drive
og blande det inn som utgangspunkt, selv om det selvfølgelig er en måte å gjøre det på også. Og det naturen reagerer med hvis den ikke får dekke, det er jo dette her. Vi kaller det ugress, og jeg tror at skulle jorda satt navn på det selv, så ville den kalt det for sin grønne hær, som trår til når det oppstår en skade, og ikke sant, kan være hvilende frø som ligger i bakken i kanskje mange tiår. Skjer ingenting, vått, kaldt, tørt og varmt, ikke sant? Men det skjer ingenting før de får denne lille lysimpulsen når det oppstår et sår i overflaten. Og så hakker vi videre, og så får vi opp nye frø, og så spirer det, og sånn fortsetter og fortsetter det. Helt til vi gjør noe med det. Her er jo da konsekvensen av at jorda ikke er dekket. Ikke sant? Dette her er etter at Hans hadde vært på besøk i en gulrotøker nede i Nordirland. Store, alvorlige konsekvenser. Og da er det store spørsmålet, hvordan ble dette da, Anders og Barbro, når vi begynte å legge om til en så dramatisk omlegging i en hage som i utgangspunktet hadde en ganske stiv og vanskelig leirjord, og som ikke var veldig samarbeidsvillig. Men så har vi da gjort det sånn at vi har tatt vi har 40 senger i denne hagen på 4 meter. Og da har vi liksom da, ikke sant, vi har et vekstskifte, og det er lett å ta for seg en og en kultur og veie opp og sånt nå, og så regne om til hvor mye ville dette blitt for disse 200 kvadratmeterne hvis vi hadde bare dyrket det ene. Og dette er helt sant altså, dette er ikke en barnetrillbår, det er hodekål dyrket på gress i Valdres, og den det viste seg da vi regnet om det som var dyrket på 2 senger her, at hadde vi hatt kål i hele hagen det året, så hadde vi hatt 1600 kilo på 200 kvadratmeter. Det er jo fullgode avlinger, sett i forhold til for eksempel ja, stor og profesjonell dyrking. Gulrot og rødbet vil ligge på mellom 700 og 800 kilo. Og så det var altså ikke vanskelig da. Det var ikke vanskelig å egentlig få gode avlinger, og faktisk med mindre arbeid enn det vi hadde før, og med en modell som antageligvis mange kan bruke. Som tilleggsgjørsel, særlig på våren når vi plantet ut og ville få plantet litt i gang, og for tomater som må ha mye næring hele tiden, så har vi da brukt brennesløvvann spesielt. Men med noen forsøk som noen av de innsatte som jeg hadde med meg på fengselet gjorde, vi målte ledetall, altså strømledningsevne eller saltkonsentrasjonen i forskjellige gjødseltypene som ble av brennesle og meldestokk og andre ugrasslag, så viste det seg at meldestokk ga en høyere konsentrasjon næring i vannet enn det brennesle ga, og faktisk også en bedre vekst. Men hvis du tar den der grønne flaska på siden her, som er en sånn vanlig blomstergjødsel, så når vi måler gjødselmengde i vann, da, så måler vi altså næringssaltene. Og hvis du tar en sånn halv kork og blander ut sånn som den skal blandes ut, så vil du få et ledetall på 2, som denne lille målegreia jeg har i hånda der kan vise oss da. Og det er et veldig vanlig ledetall å bruke på planter. En brenneslevann som du har i den flaska der, hvis den dunken har vært stappet full av brennesle og så fylt på vann og så lagt på lokk, så vil den etter 3 uker gi et ledetall på rundt 7. Det er alt for sterkt, så da må du blande ut, ellers kan du få skade på plantene. Mens målurinen som jeg er i ferd med å måle med ledetallsmåleren der, den viste 17, og det er da dødelig dose. Så det kan du ikke gi plantene. Men hvis du blander det godt ut, 1-10 eller mer, så fungerer det veldig bra. Og det betyr at vi sitter faktisk, bokstavlig talt, på en av de viktigste næringskildene. Veldig allsidig, helt ufarlig å bruke, ingen smittefare eller noen ting, men man må selvfølgelig passe litt på hvilke medisiner man bruker. Det er ikke lurt å for eksempel tilføre mye. Ja, altså hvis du går på antibiotika da, så kan nok det påvirke jordlivet hvis det er store mengder. Så det er lurt å tenke litt på sånne ting, men ellers så vil nok urin være en veldig sikker kilde.
Så mye tyder på at Gullvann, som det nå heter, da, det er litt morsomt hvordan vi nyord hjelper oss til å akseptere ting. For det å snakke om urin, som det sto i de gamle bøkene, er ikke fullt så spiselig som å snakke om Gullvann. Men dette er sånn cirka, men mye tyder på at en husstand på 4 personer da, langt på vei ville kunne dekke mye av det gjødselbehov man har på 200 kvadratmeter kjøkkenhage, hvis man kan prøve å få dekket litt i tillegg. Da. Nå har ikke vi brukt noe urin sånn, men hvis man skulle ha veldig lite andre ting å gi, så ville nok det kunne fungert ganske så godt. Så litt fleipete sagt, vi har kanskje ingen reell gjødselkris i småhagene våre, selv om du og jeg må samle opp egen urin gjennom hele dagen for å få nok. For da har vi jo nok. Men hvis vi kommer dit enn at vi begynner å stjæle gullvannkanna fra hverandre på jobben, eller fra naboene, da er vi litt på den alvorlige siden. Da er det krise. Men det handler altså i veldig stor grad om hvordan du og jeg, og det tenker jeg her er vi midt inne i permakulturtenkningen, altså hvordan vi klarer å utnytte lokale ressurser på en klok og god måte. Og da skal jeg presentere dere for en vakker historie, da, for jeg tenker jo at Markus i Gabriel Scott og permakulturkulturkerne har liksom en slags sånn søskenforhold når dere tenker jord, eller vi tenker jord. Og det er en kunnskap som vi kan bære videre, og som er viktig. For det Gabriel Scott skriver da, det er at hver dag så brakte Markus et monn til haven, for han bodde jo på en fjellknaus, egentlig mer eller mindre, en veldig sånn skrinplass, Markus, og så ville han ha en grønnsakshave. Og så begynner han å samle, altså. Og hver dag så brakte han et monn til haven, et lite grann jord fra en klove i sundet, litt sagflis, litt mose, litt sand eller tang. Det siste især var en god ting, da tangen holdt fuktigheten så jorden ikke tørket så lett. Dertil er den ypperlige gjødsling som særlig poteten holder ut av, men også rabarbra og kål og slikt. Nydelig, vakker historie, men den sier noe om at vi lever i en tradisjon som vi tar opp igjen. Det er ikke slik at vi finner opp ute på nytt nå, men vi har levd noen par generasjoner der vi har fjernet oss fra gammel og viktig kunnskap. Og dette med for eksempel da, hygelbed, som også blir kalt tidligere tider for ruskebed eller avfallsbed, er jo mye av oppskriften til Markus, selv om kanskje stokkene mangler. Da. Men dette er fra Merete Lauen ved Stadlandet, som har veldig skrinjord og mye fjellhyller og sånn hun dyrker på, og bygger jo rett og slett bedene som hyggelbed på et fjellhylle. Og så bygger jeg på god gammel agronomi, sånn som jeg sa. Jeg har bare lyst til å lese dette lille stykket her fra Emil Frøen, en gårdbruker som skrev i Landbrukstidene i 1918. Altså nummer 39 i 1918. Det er fascinerende, for det er før kunstgjørselen virkelig har tatt... Vi har fått en del fosfat og forskjellig sånn som vi tilfører, men det er ikke mye... Det er ikke kunstnerisk i den forstand, så fortsatt så er tanken om god agronomi veldig viktig for bonden. Og da skriver han, vi skal sørge for at jorden ikke blir magrere, men fetere. Ikke trettere, men villigere. Ikke tynnere i mullaget, men tykkere. Stadig mer fruktbar og bedre i fysisk og kulturelt henseende. Den som meget vil ha, må meget gi. Gjødsling, bearbeiding og jordforbedring er midlene. Ta vare på gjødselen, halm, bøss, aske, søppel, lyng, kvist og kras og ugress. Alt blir til deilig mull når det blandes og fuktes med urin. Fantastisk sitat. Så, derfor så tenker jeg at dette med vern av bynær jord, da, det er ekstremt viktig. Fordi at det er den som sagt kan parselleres og som kan brukes raskt i en sånn situasjon. Det er ikke fordi at det er koselig å se ut på åkere fra høyblokkene eller kuer som beiter. Det er ikke det som er hensikten med bynær jord. Det er i et beredskapsperspektiv. Derfor så må vi, det er en politisk kamp som vi må kjempe, og vi må bruke tid på å få politikerne til å skjønne hvorfor det er viktig. For det kan dyrkes mye, og selvfølgelig sånn som her på tak og sånne ting. Og dette her er ikke fra Afrika.
men det fra parsellhagen i Holmlia. Det lett å undervurdere kompetansen som kommer inn med mennesker som flytter til Norge, men det spennende, fascinerende, og det ligger for det første der som en viktig ressurs for begge parter, men det et fantastisk sted å møtes, altså over gjerdet. Det på en måte, om du stemmer FRP eller Rødt eller MDG eller du ateist eller muslim eller kristen eller buddhist eller hva du for noe, ikke sant? Så kan man henge over gjerdet og snakke om gulrøttene og hvordan man fikk det til, og det noe helt det noe helt fantastisk med det. Vi satt og hørte på Barbro og jeg, to gamle psykologer som ble intervjuet på NRK radio da vi kjørte over Hardangervidda i vår. Fantastisk tur forresten, så utover denne hvite vidda, og det var altså så utrolig. Men disse to gamle psykologene ble spurt av programlederen om det noe dere kan på en måte oppsummere som som gjenkjenner god menneske med god psykisk helse. Og så sier de faktisk begge to at det som det ser ut som, at mennesker som jobber med jorda, og mye ute i skog og mark, en ting. Og det andre, sa de, det har fortrolighet. Hvis de to tingene på plass, så trodde de at vi ville få en dramatisk endring i psykiske problemer og bruke antidepressiver. Og jeg tenker at det rett og slett en sånn dyp, dyp erkjennelse, om vi ser på det i det ene eller andre perspektivet, men litt sånn tilbake til begynnelsen av Bibelen, ikke sant? At det blir satt til å dyrke hagen, det vår på en måte primære, det om vi ser på oss selv, fordi vi var sankere og grov i jorda, eller hva vi ser på oss selv som, så det viktig for oss, det naturlig for oss. Og blar du opp et par blad til, så står det at og når kvelden kom, så gikk Gud og mennesker og snakket fortrolig med hverandre. Og hvor vi henter den fortroligheten, det jo opp til den enkelte av oss, men vi trenger fortrolighet. Og det må vi ikke miste tak i. For ingen kan som sagt gjøre alt, men vi kan gjøre noe alle sammen, og vi kan stå sammen, og vi kan betyr en veldig, veldig, veldig mye større forskjell enn det vi ofte tenker på i utgangspunktet. Og slik så tror jeg vi får en god samverking. Tusen takk for meg! Tusen takk, Anders. Jeg har bare lyst til å se i chatten her om det noen spørsmål til deg. Jeg ser at Elisabeth har skrevet at hun blir svært berørt av foredraget, og at hun håper at flere forstår alvoret. Hvis det noen som har noen spørsmål... Ja, nå prøvde jeg å forte meg litt med tanke på akkurat det vi snakket om, at kunne vi gi litt rom for spørsmål eller refleksjoner, for det synes jeg også viktig. Altså. Dette her handler jo mye om refleksjoner. Mm. Ja, skal vi se. Trond, takk for et fantastisk fint foredrag, og fra Jan Bang så det hvordan få kommuner til å ta dette på alvor, spør han litt. Og det tror jeg et veldig godt spørsmål. Jeg har lyst til å si en sånn oppløftende ting som vi har opplevd. Det at det en dreining nå, det en endring. Hvis vi skal ta det litt sånn langt tilbake, da vi begynte med dette prosjektet vårt i 2016, og det ble dekket litt av lokalmedia og sånt nå, så fortalte en tidligere kollega meg her i forrige uke at det litt flaut å si det, Anders, men vi lo av deg. Og det visste jeg jo, jeg skjønte jo det, at å begynne å snakke om disse tingene, om beredskap i 2016 på den måten vi gjorde, det var jo ikke så veldig rart at det skapte
skapte en viss sånn humor rundt det. Og, men jeg har jo alltid hatt dette at jeg har vokst opp i et nødhjelpshjem. Far jobbet med nødhjelp fra Biafra-krigen og fremover. Jeg var vant til å leve tett på store endringer i verden. Så for oss i vår familie så var det en veldig selvfølgelig ting og naturlig for meg. Men derfra da, til det som min kollega sa, vi lo av dere, til at vi nå opplever å bli invitert av ting som er i regi av kommune, fylkeskommune, statsforvalter og sånne ting, gjør jo at vi tror at det er en endring. Det er en endring i holdning. Og du vet, det som er, har vært utfordringen, det er jo å holde seg i skinn og ikke begynne å fordømme, ikke begynne å liksom harselere med å si at ting er så dårlig og skjønner dere ikke såpass, så er dere idioter liksom. Men tenk at dette vil nødvendigvis ta tid. Det tok tid for meg å på en måte, jeg tenkte på det mange ganger selv, altså i mitt eget liv, se andre mennesker, alle årene i terapi, alle tingene som gjorde at jeg forbi ting var traumatisk og vanskelig, så brukte jeg tid. Ingen hadde hjulpet meg med å fordømme meg, fordi jeg ikke så andre mennesker. Jeg måtte rett og slett bli sett selv først, og så måtte jeg gå den veien. Og det har jeg måttet gjøre med dyrking også, og det tror jeg også kommunene må gjøre, på en måte, at de må på en måte kjenne at nå trykker det på her. Og jeg tror at hans, stormen hans, den var jo en veldig sånn oppvekker. Mens du holdt foredraget ditt, så fikk du eller vi et spørsmål fra Trond, som spurte om det ikke var snakk om å utvide antall dager man bør ha beredskap fra 3 til 7 eller noe sånt, at det har vært snakk om det. Ja da, det har vært diskutert ulike ting, og jeg har fulgt litt med på sidelinjen. Jeg vet ikke akkurat hvor de er nå, men jeg har registrert at andre land, Tyskland har jo hatt en helt annen ramme igjen. De hadde vel 3 uker først. Jeg tror kanskje de har begynt å anbefale 3 måneder, jeg er litt usikker. Men altså, det har vært veldig ulikt fra land til land hvordan man har gjort det. Men samtidig så er det en viss smitteeffekt da, mellom myndigheter. Men jeg tenker at prepping er veldig sunt hvis prepping ikke blir en tanke om at jeg skal ha gravd ned masse på skogen, og så skal jeg trekke meg tilbake hvis det blir uro, og så kommer jeg fram når alt er over. Jeg tror at samberging er en viktig grunnleggende tanke i all prepping. Og ja, så kan jeg si noe om det. Anne-Marit likte veldig godt det du sa om verdighet angående fanger i fengsel. Å bli møtt med verdighet, så kan din egen uverdige handling endres til det bedre. Det er en erfaring faktisk, så det er ikke tatt helt ut av det blå. Det er ikke en tanke, altså, dette har jeg sett igjen og igjen, at mennesker som gjør uverdige handlinger ofte har vært utsatt for uverdighet, og at kampen om menneskeverdet for eksempel er ekstremt viktig når vi snakker om det å ta vare på hele kloden og skaperverket, eller hva vi kaller det, ikke sant? Altså, så er forståelsen av oss selv og vår egen verdighet ekstremt viktig. Det er helt overbevist om. Og jeg ser det igjen og igjen, og jeg får det så tydeliggjort i møte med innsatte, men også med unge mennesker i 16 års sårbare alder når de kommer til inn i videregående, som jeg har jobbet. Se hvordan det å finne seg selv og få en bekreftelse, og gjennom den bekreftelsen og det møte med en bli møtt med verdighet, at det gjør noe med dem og måten de reiser seg på som mennesker. Det er viktig for oss alle. Det har vært viktig for meg. Absolutt. Michael vel skriver at han synes det er imponerende at man kan komme så langt med bare gress og gullvann. Ja, det skal jeg love deg at jeg synes er imponerende. Jeg er jo helt, altså vi ble jo på en måte
Altså, vi hadde jo vært der og sett det, ikke sant? Men så kan det jo være språklige misforståelser, og så kan det være at de har hatt noen gjødselkilder som vi kanskje ikke fikk helt med oss, ikke sant? Altså, det var jo først i det øyeblikket vi begynte å dyrke sånn, at vi kunne begynne å verifisere det, da. Og så etterpå, når vi har holdt kurs, og vi har møtt mennesker, og også folk som har lest boka og prøvd ut måten å dyrke på, så får vi det bekreftet at det går faktisk. Og det er jo ikke noe mål i seg selv at man bare skal dyrke med gress. Vi har bare gjort det fordi at vi har tenkt at i worst case scenario så må vi på en måte ikke love mer enn vi kan holde, da, ikke sant? Og da måtte vi prøve det, og har vi måttet prøve det sånn. Og nå ser vi etter, vi kan få litt bordmangel. Så det kan dere jo være klare over, at i hvert fall i den jorda vi har, så ser det ut som nå siste året at vi har sett noe bordmangel hos kålrot og også gulrot. Da ser du det på en sånn hulhet og oppsprekking inni kålrot, og det at han ikke bare sprekker som gulrot, men at han vrenger seg. Og da er det veldig, veldig små. Vi snakker om... altså små mengder, jeg tror det er snakk om et par hundre gram per dekar eller noe sånt nå. Du kjøper det jo, og det er et grunnstoff du kjøper jo som boraks, da. Så det er, men det kan være greit å ha som en, jeg synes du har et problem med at gulrøttene vrenger seg, både sprekker og vrenger seg, eller gulrot, eller kålrota blir hul inni, så er det gjerne et uttrykk for bormangel. Eldrid skriver at hun kjempet på sist formannskapsmøte om å bevare det bynære landbruket, og at hun synes det er veldig viktig. Så kommer jeg til et spørsmål fra Helene, og det er om det er utført småskalaforsøk der man på en måte simulerer en krise som nødvendiggjør tiltak sånn som du foreslår. Ikke som jeg kjenner til av offentlige ting. Da tror jeg nok at det er mye å hente på erfaringer fra andre. Jeg tenker at sånn som hvis man går litt på YouTube og ser litt på... Men det kan være vanskelig å verifisere, da, ikke sant? Det er noe av problemet. Men ser litt på folk, særlig i USA, vil du finne mange som har gjort sånne sånne eksperimenter, prøvd seg med det å leve av det man dyrker et år og så videre. Jeg har også tenkt den tanken, men jeg har slått det fra meg, fordi at, og det går veldig mye på at i hvert fall i vårt tilfelle, altså må man være to som gjennomfører det hele året sammen, så vil den ene sitte og spise litt sånn kjedelig kost, og den andre mer allsidig og variert, da. Men så vi har liksom slått det litt fra oss, men jeg tror nok at man må bare følge litt med på hva andre gjør, men jeg vet ikke om at det er gjennomført noen offentlige ting, og vær veldig klar over det at det er ikke snakk om å overleve på 200 kvadratmeter kjøkkenhage, selv om du skulle få ut så mye som vi gjør, fordi at altså du kan nok overleve. Fordi kål, for eksempel, kålvekster er veldig allsidig næringsmessig, men du vil ikke overleve godt det året. Jeg tenker at man regner jo at i under vårt klima så ligger det på mellom 600 kvadratmeter og et dekar per person per år for å ha en noenlunde allsidig tilgang. Da tror jeg nok at man må tenke litt grann mer bønner og erter og sånne ting, tørre, som en god del av arealet, som kanskje ikke gir så mye, men også hvis det er litt forskjell hvordan vi er i forhold til dette med bruk av kjøtt, ikke sant, og høner og sånt, men spesielt kanin er jo et dyr som kan omgjøre løv og ting som er på en måte absolutt ikke anvendbart til veldig mye kjøtt. Så sånn rent praktisk og faktisk, jeg var på en kaninutstilling, landsutstilling i går, snakket med gamle oppdrettere, og de sier at det er fullt mulig at ei god kanintispe
kan levere unger og kjøtt tilsvarende ei søye. Og det er jo klart, det å overvintre en kanintispe i forhold til en kaninhund i forhold til ei søye, det er to forskjellige verdener når det gjelder fôrmengde. Men allikevel sitte igjen med like mye kjøtt i enden av sesongen. Så det er jo sånn som er en del av det. Jeg er i ferd med å skal skrive litt mer om det. Og så vet jeg at det er litt kontroversielt, for det er mye følelser inne i bildet. Men så er det det at vi har en vegan i vår familie, eller vil si vi har fire, fordi at det er en mor og tre barn. Og det går veldig fint, det. Men de er jo veldig realistiske på det, at det er veldig mye nødvendig import for å få det til. Og hvis vi skal leve av det vi dyrker her i Norge, så kan det nok hende at vi må prøve å supplere med noe mer fisk eller litt kjøtt eller sånne ting. Og da må vi prøve å være veldig realistiske på hvilke dyr vi eventuelt trekker inn. Og da kraftfôrkrevende dyr må man da i hvert fall ikke basere seg på. Hvis jeg skal holde tidsskjemaet vårt, Anders, så har jeg bare to veldig kjappe, jeg må bare ta to veldig kjappe, de to siste spørsmålene vi rekker her. Og den ene er, det Trond lurer på, om du holder kurs vår sommer om beredskapshage i Valdres eller andre steder. Ja. Vi gjør det, og nå skal vi jo i dag legge ut på bloggen vår reiseruta for våren. Det er jo blitt et nytt svar på det dere sa om i stad. Altså, det er en helt annen interesse nå, og vi skal reise veldig mye nå fra uka som kommer og fremover. Og så skal vi ha våre to vårkurs her i mai, og de skal komme inn på den lista på bloggen nå senere i kveld en gang. Og det aller siste spørsmålet er om dere på Dacia har noe erfaring med jordforbedring ved hjelp av sopp, mysel, sopp? Ja, det har jo vært, ja, altså mykorrhizasoppene, de får dere jo tak i. Det har jo vært spesielt et firma som heter God Jord, som har importert de til Norge, de som du smitter røtter med. Og så er det jo da en som heter Husbonden, som egentlig driver med soppproduksjon, og som har tenkt at restavfallet fra den soppproduksjonen, altså det som er igjen i det dyrkingsmediet, kan ha en god effekt på nedbryting. Og det kan jeg få lytte om. Men jeg kan si noe om mykorrhizasopper, og det er at noen ganger hvis det er veldig ja, hvis det ikke er noe dårlig vekst i jorda, for eksempel på løkvekster, da, purre og løk og sånt, så kan det ofte være fordi at det ikke er nok mykorrhizasopper. Og da kan det å smitte jorda med mykorrhiza være en måte å gjøre det på. Men akkurat det som hagebonden har fokusert på, det kan jeg ikke nok om. Så jeg vil ikke uttale meg om det. Tusen takk til deg, Anders. Og jeg har bare lyst til å si det at du bruker ordet samberging og gir oss kred for det i Permakulturforeningen. Det er helt i vår ånd. Det er sånn vi ønsker at ting skal være. At man kan stjele gode ideer og dele dem videre. Og gi de som eier ting anerkjennelse for hvem man har tatt det av. Og jeg liker også det bildet ditt om at vi plutselig har vi en slektning som vi har så mye til felles med, som bare vi møter, og så får vi en sånn bekreftelse på at ja, vi tenker helt likt. Så vi har lyst til å sende deg en liten permakulturbok i posten, som takk for at du sto her, sånn at du kan bli. Ja, og veldig, veldig koselig at du har vært her i dag, og jeg håper vi treffes igjen mange ganger.